Det er mitt program, dette her! Dette er Fra Svensktopp til Rock'n'Roll. Thomas Neråsen ønsker velkommen til ukens sending. Den britiske gruppa New Seekers og låta Brand New Day fra 1974, så kan Thomas Eråsen ønske velkommen til et Brand New program, et splitter nytt program her ifra Svensktopp til Rock'n'Roll, hvor den nærmeste snøve timen skal spille mye god og variert musikk for deg. Jeg nevner navn som Bobby Sox, Guggen, Øystein Sunde, Mats Rådberg og Rankerna, og ja, Jay Thomas for å nevne noe. Vi skal straks gå videre med musikk fra Jonas Fjell. Nå jo en av de to rustne herrene i Norge borte, nemlig Ole Paus, men Jonas Fjell, han lever fortsatt i beste velgående oppe. Jonas Fjell, han ble født i Bodø 1952, han var altså fra Sørfold i Nordland, men flyttet i ung alder til Drammen. Han har vunnet Spellemannprisen flere ganger, fått Kardemomme-stipendiet, og han har også blitt innlemmet i Rockheim, har også fått bilde av seg på et frimerke. Hva mer kan en mann ønske seg i dagens samfunn, for å si det sånn? Jonas Fjell, han heter jo egentlig ikke Jonas Fjell, han heter egentlig Terje Lillegård Jensen, så er det nevnt også, og han har passert 71 år. Vi skal tilbake til 1999 skal vi tilbake til nå, til en singel som Jonas Fjell ga ut det året, og der hadde han også med seg Rita Eriksen, i hvert fall på litt sånn koring i bakgrunnen her. Sangen vi skal høre med Jonas Fjell, den heter Omtrent som før. Det ble sent, min venn, men til slutt ble det fri. Alle ordene var sagt, og lysene brant ned. Det var'ke mer å angre, det var'ke mer å si. Det ble stille og bla.
forbi. Og omtrent som før går sola sin gang. Jeg ser deg, følger deg som strofe i en sang. Og dypt i meg står noen strenger og død. Men ellers er alltid omtrent som ennå går jeg iblant der hvor vi pleide gå. Og jeg vet med meg selv at det lenge siden nå. Tida gikk fra oss, alt har sin tid. Da daggryet kom, noe var forbi. Som før går sola sin gang. Jeg ser deg, følger deg som strofe i en sang. Og dypt i meg står noen strenger og blød. Men ellers er alltid omtrent. Jeg husker deg ennå, omtrent som før. Det var Jonas Fjell og Rita Eriksen, omtrent som før, fra 1999. Nå skal vi tilbake til 80-tallet, til gode gamle, får vi kalle dem, Bobby Sox, Hanne Krogh og Elisabeth Andreasson, som det het på den tiden. Navnet Andreasson tok hun vel noen år senere. Bobby Sox, de ble jo stort sett kjent for La det svinge, men de gjorde så mye mer enn det på plate. De ga i hvert fall to album, hvis ikke flere. Og fra det første albumet fra 1984, som altså kom ut før La det svinge-suksessen, så skal vi høre en sang som heter Little by Little. Little by little, the sun's growing.
Fra 1984 hørte du Bobby Sox og Little by Little. Vi skal til en som heter Guggen Tørråsen vi nå. Mange ser kjenner sikkert Erik Guggen Tørråsen, best under artistnavnet Guggen. Han var jo en aktiv artist på 70-tallet, var med i The Cool Cats, han var med i Terje Fjerns Orkester, var med i gruppe som heter Sharks, og han har også gitt ut to solalbum, og samarbeidet en del med Dag Spantell og Stein Ingebrigtsen, disse her treffolka. De var litt samme gjengen, disse her, på 70-tallet. Guggen Tørråsen, eller Erik da, ble født i Elverum i 1945. Han har også vært trommeslager og har gitt ut, som sagt, to soloalbum, hvor det første er plukket fram nå. Det heter Blomster og bananer, Guggens første. Og nå skal vi høre en sang som, ja, er det inspirert av Fleksnes, tror du? Fleksnes dukket jo opp på omtrent samme tida som dette her. Vi kjenner jo alle uttrykket til Fleksnes. Det er jo... Og så kjenner vi til Banana Boat Song fra Harry Belafonte, hvor også etter deg og utsagene dukket opp litt. Her i hvert fall deg og med Guggen. Deo, deo, dagen gryr og jeg lengter hjem. Days, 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 deo. Dagen gryr og jeg lengter hjem. Laster bananer hele natta lang. Dagen gryr og jeg lengter hjem. Lastegjengen har sin egen sang. Dagen gryr og jeg lengter hjem. Står ned i lasta og vasser i bananer. Dagen gryr og jeg lengter hjem. Bananer, bananer. Det var Guggen som lengtet hjem i det dagen grydde det. Det er jo fra 1974. Nå skal vi til en barnestjerne som dukket opp i 1996 med et helt album med mange fine låter på. Han var også med på TV-program. Husker ikke om det var fra Bø i Sommerland, eller var fra Momarked, eller hva det var, men husker jeg, tror det var Sande P som var programleder. Og da dukket opp en kvikk liten gutt som het Anders. Han var vel en gammel varland, 11-12 år kanskje. Anders, han synger her fra 1996, «Jeg drømmer om lappen». Brum. Masse på fatteren og mink, jeg kan prøve. Sitte i bilen og late som jeg kjører. Det er lov å
ingenting I sin egen verden Farten gjør av vill og gær Når vi med på ferde nå Du duger Det var Anders, som han kalte seg som artist, husker ikke etternavnet hans, som drømte om lappen fra hans album, eneste albumet som kom ut I 1996. Så skal vi til den ene fjerdedelen av ABBA, og den ene fjerdedelen som norsk, nemlig Anni Fridlingstad, som ble født I Ballangen I 1945. Hun hadde også en karriere før ABBA tok til, og Anni Fridlingstad, hun skal I dag synge en sang hun gjorde på en single I 1970, Det var jo, skal vi si, cirka tre år før ABBA tok til. Vi skal høre en sang som opprinnelig ble gjort av, nå jeg litt usikker, men jeg lurer på om det het Edison Lighthouse. Vi skal I hvert fall høre en norsk-svensk versjon av sangen som het Love Grows, Where My Rosemary Goes. Og på svensk blir det Der du går, lämnar kärleken spår. Pengar det lycka för mig det att jag har dig för där du går lämnar kärleken spår tänk att jag får vara hos dig gåvor kan du glömma nej hellre några ömma kärleksord ibland från dig ja där du går lämnar kärleken spår tänk att jag får vara Center kan få vara Jag tackar lika gärna nej För där du går Lämnar kärlekens spår Tänk att jag får vara Hos dig Du vet att jag vill bara ha dig Och det räcker för mig Kan du spara presenter kan få vara Jag tackar lika gärna nej För där du går Lämnar kärleken spår Tänk att jag kan vara hos dig För där du går Lämnar kärleken spår Anni Fridlingstad, hun låt bra før ABBA hun. Dette her var fra 1970, der du går, lämnar kärleken spår. Så skal jeg ha en egen favoritt jeg skal spille for deg. Jeg skal spille min egen favorittlåt fra Øystein Sunde. Den kom ut I 1981 på albumet Barkebille Buge, en hyllest til de små tvinnotterflyene, som videre har flytt med en årrekke for å binde Norge sammen mellom små kortbaneflyplasser rundt omkring. Uten tvinnotteren så hadde nok Norge
ikke helt stoppet, men nesten stoppet i hvert fall. Så vi har mye å takke Tvinoteren til videre for. Her kommer sangen om den, og Øystein Sunde, den han har kalt den for Liten og Grønn. Vei fra Mo I Rana En grønn og liten knott med dårlig tid Jeg spretter rundt blant fjord og fjell og skyer På sightseeing I vår herres tivoli Men her mer enn du tror Mellom himmel og jord Jeg har kroppen stampa full av folk og fe Posten som skal fram Og aviser like dan Og en livet vise sanger på turné Morgen, morgen, Sandnes sjøen Her jeg Grønn og liten sjøsjuk Men fornøyd Jeg en tvinnotter På vei fra Mo I Rana Jeg har 100 mil igjen Før jeg blir for tøy Det ikke lett å være grønn Når man liten Men det verre å være bleik Når man stor Folk skal jo reise så fordømmer det fort Nå for tiden Og NSB står fast I gamle spor Så når det stormer fra sydvest Da liker jeg meg best Jeg bryter hånd bak Med Odin og Thor Så når SAS ikke vil Og når bråten ikke tør Da kommer jeg dansende rundt torget Som før Morgen, morgen, Sandnes sjøen Her jeg Grønn og liten sjøsjuk Men fornøyd Jeg en tvinnotter På vei fra Mo I Rana Jeg har 100 mil igjen Før jeg blir for tøy Jeg for gammel En trofast tjeners tid snart forbi Degradert til håpløs gammel skrammel En tegnebrett fossil til evig tid Men ennå svever mor Høyt over moder jord Og tar et tak Da taket trenges mest Setter jeg min fot Like trygg som noen fjorda hest Morgen, morgen, Sandnes sjø Her jeg Bli med om en tur Skal du få se På en tvinnotter På vei fra Mo I Rana Som har 2-3 år igjen Før Og Tvinoteren til videre har vært historie en del år nå. Dette her, det var Liten og Grønn, hvor melodien var hentet fra den gamle Willie Nelson-låta City of New Orleans. Her var det Øystein Sunde som sang fra 1981. Nå skal jeg ta litt av pause. Når jeg er tilbake, da det klart for mitt faste kontrørende. Der møter du både svenske og norske artister I dag. Jeg straks tilbake, så følg med videre. Er det slutt nå, eller?
fra svensktopp til rock'n'roll. Du glad I quiz? Da bør du bli med på min ukentlige fredag- og søndagsquiz, som nå flyttet fra Facebook til YouTube. Den sendes hver fredag og søndag fra klokka 21.30. Og YouTube-kanalen min, den heter rett og slett Forsvingende, og da søker du opp den på YouTube, eller du kan for eksempel gå inn på nettleser og skrive youtube.com/forsvingende I adressefeltet. Da kommer du også inn på min YouTube-kanal. For å kunne være med på quizen og svare, så må du være innlogget med en Google-konto. Klokka 21.25 går jeg på lufta både fredag og søndag, og så stilles første spørsmål fra klokka 21.30. Premien to skrapelodd som jeg deler ut en gang I måneden til en av de som vinner quiz den foregående måneden. Så bli med på quiz du også på YouTube, Forsvingende heter kanalen. Det skikkelig moro, spør du meg. Fra svensktopp til rock'n'roll. Her ifra svensktopp til rock'n'roll kan du også bidra med ønskeplater til programmene. For å ønske deg musikk kan du blant annet sende en sms. Da skriver du en sms som du innleder med kodord Thomas først I meldingen. Thomas med TH. Skriv deretter hvem du hva du vil høre og hvem du eventuelt vil hilse til. Og send meldingen til telefonnummer 2030. Prisen per melding det 5 kroner. Vil du ønske deg musikk helt gratis så kan du bruke e-post. Da skriver du en e-post til følgende adresse. post@svenskrock.net. Altså post@svenskrock.net. Der kan du ønske deg musikk helt gratis hvis du vil det. Og husk en liten ting når det gjelder plateønsker. Disse programmene går ikke på direkten. Disse blir tatt opp I ukes tid I forkant av sending. Så derfor får du ikke oppfylt ønskene på rappen når du sender inn melding under sending. Det tar minimum 1-2 uker før du får oppfylt ønsket ditt. Så vær klar over det når du sender inn plateønsker. Jeg har også en egen hjemmeside her fra Svensktopp til Rock'n'Roll, hvor jeg legger ut alle spillelistene fra programmene som går på lufta. Jeg legger også ut YouTube-linker til programmen I sin helhet, for dere som ikke får hørt det på radio. Jeg legger også ut linker til alle som har sendt meg på nettradio rundt omkring I landet, og direkte linker til både nettradio og radios nettsider finner du på svenskrock.net, som min hjemmeside. Merk til adressen svenskrock.net. Det mitt program, dette You are listening to the best radio station in town. Da har vi kommet frem til kontrørene der jeg skal spille et par av mine egne favoritter, og så skal vi ha en helt ny sang som kommet ut nå nylig, som jeg skal spille disse tre låtene jeg har hver uke her I kontrørene mitt. Vi starter I Sverige med nå avdøde Mats Rådberg. Han døde I 2020, ble født I 1948, så han ble 72 år gammel og frontet I mange år Grankarna, som var en veldig suksessrik gruppe I Sverige, spesielt på 80-tallet. Mats Rådberg og Rankarna, de skal synge en sang som ble min store favoritt da jeg kjøpte et album her på LP I 1986. Da kom det ut til plate fra Mats Rådberg og Rankarna som het Full fart mot gryningen, og vi skal høre en sang som skrevet av Hans Idén og Mats Rådberg. Det nesten like mye danseband som kontra dette her, men det en kontralåt egentlig. Her hører vi en spelmannslønn. En spelman han sprider glädje med musik och sång Men sällan hörs ett tack, ja bara någon gång En spelman trivs med sitt jobb, hans tro aldrig svag Han beredd med sin gitarr, för han vet att en dag Ja då vid pärleporten hälsas han av Sante Per Och Per han säger då Du välkommen in här Jag har just tänt en brasa Och alla änglarna här Om du har lust och vill Vi petar in en pille till Runt spelemannen Finns det folk som alltid hänger på Men om det sen kär Ja, var finns alla då? En spelemann blir sorgset Han van vid allt det här Vet att lön för mödan får han nog först ovan där Först då vid pärleporten hälsas han av Sante Per Och Per han säger då Du välkommen hit här
Jag har Guds tänden brasa och alla änglarna är här. Om du har lust och vill, vi petar in en timme till. En spelman, han ser på livet sitt med ödmjukhet. Han bjuder på sig själv som någon sorts profet. Han jagas ut av fogden som vill ta allt mer och mer. Men efter sista showen, när vi dån för gott dras ner, ja då vid pärleporten hälsas han av Sante Per. Och Per han säger då, du är välkommen in här. Jag har just tänt en brasa och alla änglarna är här. Om du har lust och vill, vi petar in en pinne till. Så tänk på allt det här när spelemannen gör entré. Och lyssna på hans sång, han vill dig alltid väl. För sen när han är borta, när hans sång har klingat ut, då möter han den värme som han saknade förut. Ja då vid pärleporten hälsas han av Sankte Per. Och Per han säger då, du är välkommen i här. Jag har just tänt en brasa och alla änglarna är här. Om du har lust och vill, vi petar in en pinne till. Ja, om du har lust och vill, vi petar in en pinne till. Og så kan man diskutere opp og i mente om dette en kontilåt eller en dansebandlåt, men mye av kontrimusikken også basert på kontrimusikk da. Mats Rådberg og Rankerne hørte du der, en spelmannslønn fra 1986. Og vi skal holde oss i 1986 i neste melodi også. Nå skal vi høre en kar som egentlig heter Gunnar Thomassen, men han går under artistnavnet J. Thomas. G. Thomas altså. Da jeg var i ungdomstida så hadde jeg følgende melodi på en kassett. Da visste jeg ikke hvem som sang eller hva låten het, men jeg hadde tatt den opp fra radioen, og den het Road Scholar, og den spilte temmelig mye på den tida. Her J. Thomas med den låten, Road Scholar fra 1986. You didn't graduate to find a school. You won't live by anybody's rules. And I know if you can do it, it can be done. He's a road scholar, learning on the run. He's fought a lot of battles in his days, wrecking cars and bars and homes along the way. The years have left a sharp mind and a body that's worn down. He's a road scholar, learning on the run. At times he liked to settle down and plant his roots, but the highway keeps on rolling underneath his boots. And he'll keep it all together when all is said and done. He's a road scholar, learning on the run. Sometimes, but he'd rather walk the road than walk the line. He knows how to handle love and hate, and rage and fun. He's a road scholar, learning on the run. At times he liked to settle down and plant his roots, but the highway keeps on rolling underneath his boots. He'll keep it all together when all is said and done. He's a road scholar, learning on the run. At times he liked to settle down and plant his roots, but the highway keeps on rolling underneath his boots.
running on the run. Yeah, he's a road scholar, learning on the run. Road Scholar med Jay Thomas, var det der? En låt jeg hørte mye på I min ungdomstid. Nå skal vi ha en ny låt som kommet fra artisten Nilsemann, som kommer fra Østfold, så vidt meg bekjent, og heter egentlig Nils Harald Soli. Han sender meg litt nye singler fra tid til annen. Nå skal han sendt meg en kontolåt som heter Making Music, Making Love and Making Memories. Making music, making love. But no one there to share. Then it dawned on me, the secret's here. Making music, making love, and making memories. It's a simple yet efficient little recipe. It's the secret to a happy life, according to me. Var artisten Nilsemann som ville lage musikk, lage kjærlighet og lage minner. Making music, making love and making memories. En helt ny singel ifra Nilsemann. Så skal vi til en svensk gruppe som kaller seg Garvsyra. Jeg fikk tilsendt en CD med dem for mange år siden til radioprogrammene mine. Jeg har ikke funnet ut at verden Garvsyra på internett. Her står det at det et humorgjeng som turnerer rundt I Sverige med en ny kul forestilling hvert år fra oktober til april-mai.
Og det står at den juli så spiller de sommerfarse. Vi skal, jeg litt usikker på om disse fortsatt eksisterer, for jeg har gått inn på Facebook-gruppa deres, og der det nyeste innlegget fra 2015. Og sangen jeg skal spille, og platen jeg skal spille fra, den enda eldre enn som så, men jeg husker ikke nøyaktig årstall. Vi skal i hvert fall høre Garvsyra, og her heter sangen «Bygga om en blekfis». Hva de mener med blekfis I denne sammenhengen, det vet jeg ikke, men her kommer Garvsyra. Bygga om en blekfis til en stor atlet. Det jäkligt jobbigt, men fråga mig jag vet. Jag har svingat hantlar och jag har lyft skru. Jag fick skivstång inte midjan, sen tog pilsner kaggen emot. Jag har betat gröngräs, blom och brysselkål. Jag har stimulerat av klen butterol. Jag har levt på tillväxt och på könshormon. Så nu har jag Dolly Parton samma storlek på BH'n. Nu har jag både bindat denna vackra kropp. Kolla vilka muskler som jag har byggt upp. Kroppsorkismässigt står jag nu på topp. Nu kan jag göra 4 sit-ups innan jag behöver dra. Jag har åkt runt Storsjön och hela Vättern runt. Skulle det vara jobbigt, prata inte strunt. Jag fick inte fram ens den minsta pärla svets. För se, jag har en kondition I min gamla Saab-sonett. Nu är man smärt och smidig och lika graciös som en klassisk skola, operadansös. Så nu så kan all hanko glömma pastetet. Nu Reivan ska vara jävligt glad att han död. Jag har joggat miltals för att få motion, för att bli I bättre fysisk kondition. Och visst får man kondis på världens flås av att sitta på ett kondis med kaffe och med räksmörgås. Det var Garvsyra og en blekfis, det var vel det vi kaller en blekfis for her I Norge, en liten sånn tynn, spinkel, blek mann, som man skulle bygge om til en litt mer muskuløs herre, høres ut som I denne sangen her med Garvsyra. Så skal vi til en svenske som alle har hørt navnet på, alle kjenner til, alltid bare si, nemlig Tommy Körberg. Mange av oss husker nok fra Grand Prix og Melle Eurovision I 1988, da han sang Stad Ljus for Sverige. Men Tommy Körberg, han har gjort så mye mer enn det som ikke skal rippe opp I nå. Men jeg skal plukke frem en single, nei unnskyld, jo et album som Tommy Körberg kom ut med I 1976. Og fra den platen skal vi høre den vakreste visan. Den vakreste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den blev kvar I en dröm på Montmartre hos en fattig Paris-student. Den skulle ha lyst över länderna och tvingat en vår på knä. Och en värld skulle tryckt till sitt hjärta en ny, museum. Och diktat vi gjorde
kyssa nu en natt I april. Den vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den begrovs I en massgrav I Flandern med en fattig Paris student. Og da skal vi avrunde programmet for I dag, og det gjør vi også I Sverige med en kar fra Mora I Dalarna som heter Kjell Tiger. Er en del år siden han la opp som plateartist nå. For en av hans mange plater skal vi høre en vals som heter Elvedalskullans vals, der Kjell Tiger spiller trekspill og synger. Og med den så takker Thomas Eråsen for seg. Dette programmet tilbake med uke til samme tid. Så jeg håper det høres igjen da, og neste uke da kan jeg by deg på et nytt temaprogram, der Sigmund Hemstad og undertegnede skal spille musikk som var populær I 1964. Da blir det både norsk, svensk og utenlandske og internasjonale slagere, så det må du få med deg. Men nå takker jeg for meg med Elvedalskullans vals og Kjell Tiger. Ha det godt! En vals I sommarnatten vänna gör mig så sprittande glad. Med dig jag dansar den så gärna. Kom så ska vi svänga om ett slag. När jag känner dig intill mig blir jag så underligt svag. Och när du ser på mig och ler, jag känner att något sker när jag dig I min famn får ha. Så lätt vi över golvet svävar och kvällen den är ännu ung. Ja, fram till sista dansen strävar drömmande att jag är valsens kung. Jag bjuder dig till sista dansen men skrattande ger du ditt svar. Den sista dansen vill jag ge till min kära äkta man. Jag inte dig den giva kan. Hon sina armar lägger sen omkring sin makes hals. De över golvet svävar ut I Älvdalskullans vals. Kvar står jag och ser på detta kärleksfulla par när de runt I dansen far. Åter känner jag att ut I kroppen jag blir matt när jag på dem ser och jag hör hennes glada skratt. Sista dansens ton när de nu sakta klingar slut. Hand I hand jag ser dem vandra ut. I morgon solens första strålar vandrar man hem par om par. Ljuset fram naturen målar. Ensam jag vid logen nu står kvar. Musiken hör sig längre ljuda. Stillhet och tystnad nu råd. Åter samma slut som många gånger förut. Jag tänker där jag ensam bor. Så lyder råd kära du att skilja fröken från fru. När man ute på jakt får man vara på sin vakt. Men vill du blott ha en dans så har du fler dubbel chans. Om du har takten och stadig balans. För älvdalskullorna små de tänker ofta som så. Att som dansör vill vi ha någon som uppför sig bra. I valsens virvlar det kan bli något snedsteg ibland. Det gäller både för kvinna och man.
Ja, jeg må bare bryte litt. Satte litt andre tanker da jeg introduserte neste ukes program. Programmet med musikk fra 1964. Det gikk jo forrige uke det. Neste uke, da det et ordinært program her ifra Svensktopp til Rock'n'Roll. Sigbjørn Hemstad først tilbake i begynnelsen av mars med et temaprogram om Lasse Berghagen som gikk bort i fjor. Så da vet du det. Ordinært program fra Svensktopp til Rock'n'Roll neste uke. Så på gjenhør da alle sammen. Så lyder råd, kära du, att skilja fröken från fru. När man är ute på jakt får man vara på sin vakt. Men vill du blott ha en dans så har du fler dubbel chans. Om du har takten och stadig balans. Föräldrars skullorna små, de tänker ofta som så. Att som dansör vill vi ha någon som uppför sig bra. I valsens virvlar det kan bli något snedsteg ibland. Det gäller både för kvinna och man.